Hjertelig velkommen til en ny video på min kanal. Vi skal ha roast i dag. Vi skal roaste hverandre, men først og fremst skal vi roaste Sander Dale, a.k.a. Randulle. Jeg gleder meg. Det sitter fire djevler ved min side, klare for å digge inn, og som har forberedt seg veldig godt. Så jeg tror det her kommer til å bli stygt. Det tror jeg også. Første runde, så er Randulle freda. Fordi du får en hel runde til deg selv. Takk. Hvor vi bare skal snakke dritt til deg. Det blir gøy. Ja. Vi kjører i gang. Wow, det var fete kort! Wow! Kan først bare vise de kortene her. Dere kan se litt hvor lista ligger. På min kanal. Jeg føler at det her er siden som kommer til å dra til skikkelig. Jeg er clueless, og det er sånn der mellomsted mellom jeg er kjempeklar til å roaste samtidig ikke. Mm. Jeg er alltid i livet et mellomsted mellom kjempeklar og ikke. Ja, tenk på det. Jonas ser ut som prikk, prikk, prikk. Jonas, du ser ut som en dårlig animert Sid fra Istid, laget i 1970. Nå tar jeg det i hjertet. Jeg føler deg... Du skal ikke ta det til hjertet. Det er en roast. Ok, retake av den, da. Hvordan bæsja du på deg? Ja, for det ble så sint. Det finnes en mellomting her. Her kommer den. Det har jeg hørt før. Det har du ikke. Ikke fra kona deg, i hvert fall. Martha er så blond. Prikk, prikk, prikk. Martha, du er så blond at du putter p-pillene opp i musa di. Fordi du tror... Pen står for penis. Du har ikke blitt gravid enda, men du håper at det skal funke snart. Jeg vet ikke om vitsen er ferdig. Notat, ikke ta kunstpauser. Ikke tenk mens du sier vitsen. Jonas er så barnslig at prikk. Pikk, pikk, pikk. Roast av meg. Det var roast min. Følg din tur. Jonas er så barnslig at når han ligger med en 18-åring, som han ofte gjør, så blir de dømt for pedofili. Det er mest du står der. Trapp den litt. Jeg har aldri ligget med noen. Nei. Som er over 18. Jonas er så barnslig at du må snakke veldig sakte og nøye til han. Ikke ta på 18-åringene. Nei, nei, Jonas! Ikke gjør det! Inn med pikken! Inn med pikken! Bra! Bra! Det her har jo ikke noe med at jeg er barnsløret. Det har jo noe med at dere av en eller annen absurd grunn tror at jeg bare knuller 18-åringer. Men det er jo roast. Alt trenger ikke å være sant. Jeg tror jeg besvimer. Jonas er så barnslig at barten hans ikke er en fittekost, men en jentetissbørste. Hva er forskjellen? Det at du ikke vet forskjellen er hele problemet. Hildre er så nerd at... Hildre er så nerd. Han kaller pikken sin for USB-nøkkelen. Og når han kommer, så kaller han det å overføre filer. Kommer det flere virus snart? Oi. Oi. Henrik. Kjøsnetnikdå... Det er alvisk for at du er irriterende. Det er ikke det. Det vet jeg faen jeg. Jeg tror det var gambiansk for jeg er rasist. Nei, hva faen? Er du rasist? Martha kommer til å ha en strålende YouTube-fremtid innenfor... Dette blir vondt. ...de verste barne-YouTube-trendene. Jeg gleder meg til si det eller spis det med køm, sminkevideo med blåsyre og... Prøv å ikke le med Marcus og Martinus og AK-47. Fy faen! Tar... Den er fin, den er fin, den er fin. Den var kjempefin. Jeg tar kritikken. Martha. Martha kommer til å ha en lysende YouTube-fremtid innenfor å stjele ideene til Agnetters.
Jeg bare tuller, selvfølgelig. Martha er fryktløs når resten av YouTube-universet sier «Jeg ville heller dødd enn å slenge meg på denne oppbrukte trenden». Så sier Martha «Nei, nei, 10 uker senere kan du banne på at Martha er i fyr og flamme med å slenge seg på en trend som er like død som karrieren hennes». Nå går det hardt for seg. Fy faen, så lang! Fyflate! Farlig. I motsetning til de andre her, så kjenner ikke jeg deg så godt. Og det er jeg glad for. Farlig er så farlig at han... får masse barn til å skrive «farlig er farlig» i kommentarfeltene på alle 4. etasje sine videoer. Noe som betyr at han ikke er så farlig for voksne, men han er farlig for barn. «Farlig for barn» er faktisk navnet på hans neste serie, hvor han løper rundt i barnehager i det ganske land med en hov og et rustent sverd han fant i kjelleren til bestefaren sin. Som misbrukte han som barn. Skriv i kommentarfeltet «kortere vitser, Jonas!» «Farlig, du har fått så mye på kort tid, og da unner jeg. Du skal jo mest sannsynlig dø av alkoholforgiftning i morgen. Det kan godt være. Det var det tante han sa i konfirmasjonstallen. Ja. Og hver dag etterkant. Okay. Hildre burde bli nominert til ... på Gullsnutten 2019. Nå gleder jeg meg. Hildre burde bli nominert til årets kjedeligste programleder reddet av grafikk på Gullsnutten 2019. Det skulle ikke være samme ting! Jeg gleder meg til å si det. Hildre burde, la meg omformulere, vinne årets YouTuber på Gullsnutten 2019. For å kjenne på gleden Jonas fikk i 2016, når han bærte Bye Bye Huggen til seier alene. Å, oh, fy! Fy faen, Rulla! Å, oh, fy! Det gikk plutselig. Det var bare sånn tull og tøys. Nå er det sånn, du står ikke for din egen karriere. Wow. Beklager. Yes, wow. Ikke ta på meg. Vi har ikke tid til å dvele med det. Jeg blir mer glad i dere av at vi sier slemme ting til hverandre. Ja, jeg synes egentlig dette er ganske hyggelig. Og vi spinner oss inn i hovedrunden, som da skal kun handle om vår gode venn og fiende Sander Dale. Nå gleder jeg meg enormt, merker jeg. Du har vært giver i første runde, og nå skal du være mottaker. Ja. Mm. Er du klar for det? Ja, det vil jeg si. Har du mye erfaring med hat-kommentarer? Bare dårlige. Mm. Jeg er klar for å få noe gjennomført. Ok. Da har du kommet til feil sted. Men... jeg er en writer's crew på 8 nyåringer. De fleste mener, Randulle, at du lager uoriginalt, kjedelig og kynisk barneinnhold, hvor minst mulig tid legges inn i det contentet du lager. Det er det de fleste mener. Fin start, fin start. Okay. En liten oppfordring. Randulle, hva er det som har blondt, flagrende hår og lager knallbra innhold på YouTube? Nei. Ikke deg! Ja. Okay. Den blir klippet ut. Ok. Randulle, hvorfor heter du ikke Rand, kjedelig person som ligger med Amalie Olsen, men vil ikke bli kjærestemor for han skal leve singellivet fullt ut i Oslo? Jonas, jeg snakker til deg også. Kanskje dere tar og skjerper dere ekle slimete gutter? Dulle. Jeg liker at du tok inn Jonas. At alt var navnet ditt. Å se på en Randulle-video er som å bli slappet i ansiktet annet hvert sekund av en 9-åring som har drukket 3 liter med cola og brukt alle foreldres penger på FIFA-pakker. Det er ikke spesielt vondt, men det er rimelig trist. Fordi det er det du er. En 9-åring
i kroppen til en 15-åring med skjeggveksten til en død 90-åring. Jeg orker ikke. Nei, men må gi oss. Går det bra? Ja, jeg er klar for mer, ja. Jeg har nylig lært Randulle om hvor viktig det er å ha rettighetene på bildene man bruker i videoer og thumbs på YouTube. Og da lurer jeg på om du har fått lov til å bruke den krokodilleskinnsveska hvor du har glemt å fjerne kjeften og øynene som du bruker i banneret ditt. Jeg bytter banner i morgen. Det konkluderer vi med der. Randulle og Amalie Olsen er ikke kjærester, så de lagde en vlogg hvor de er kjærester for å bevise at de ikke er kjærester. Det blir litt som å lage en video hvor du ligger med katten din for å bevise at du ikke ligger med katter. Noe som i og for seg hadde vært mindre cringe enn 90% av innholdet på kanalen din. Oh! Den slutten her er bra! Oi, det var såpass, ja. Det er en vits. Randulle. Du har begynt et samarbeid med Rema 1000. Slagordet deres er jo «det enkle er ofte det beste». Og det enkleste i denne situasjonen hadde jo vært hvis du tok det store gapet ditt og slukte kroppen din ned og bare forsvant. Jeg vil ikke se på deg mer. I starten så trodde jeg at Martha var litt sånn redd for hele videoen. Men hun fikk bare dårlig samvittighet av å roaste oss tre. Det er nå jo sånn storfornøy. Det var bare å drepe Sander hver om det. Sander! Ja. Jeg trodde jeg så en av thumbnailsene dine på gata her om dagen. Men det var bare en narkoman som hadde spydd opp en pose med Skittles og gullmalinga han hadde sniffet. Ikke ta på meg. Mange som starter på YouTube med et kallenavn pleier å skifte til sitt ekte navn når de ønsker å gå over i en eldre målgruppe. Da passer det veldig fint at du heter Dale, fordi det er akkurat det karrieren din kommer til å gjøre når fansen din kommer i puberteten og finner ut at det finnes mye mer givende ting å bruke tiden sin på, som å runke til damer de har tegnet selv. Nå er du god! Jeg er givende, det. Randulle er en fyr vi har sett mye av i det siste. Han er klistret ved hele Oslo på yngre reklamer. Og jeg trodde faktisk jeg så deg her om dagen da jeg var på meny. Men det viste seg at det var et avkappet hode til en breiflab som lå og gapte i frysedisken. Randulle, jeg har aldri fullført en video av deg. Men ikke ta det personlig, jeg er ikke fotballinteressert. Jeg er heller ikke interessert i å se en ensom fyr spille Fortnite. Du spiller Fortnite? Kul målgruppa, pedo. Du har så bra punchline. Det er litt god, Martha. Du meldte jo det innledningsvis også. At du hadde stor tro på Martha i dag. Du var den eneste som hadde troa. Hva mener du? Du var den eneste som hadde troa. Ja, hun hadde jo ikke tro på seg selv engang. Hvorfor trekker du oss inn i det her? Jeg har alltid tro på Martha. Nei, det er sant. Den som tier samtykker. Den har du brukt før, når du er på fest. Skal vi gå videre? Flere kvinnelige influensere har fått kritikk for å fremme usunne skjønnhetsidealer. Men hvor er fokusen på mannen som photoshopper seg Trump-oransje i hver søm? Er det for å skjule smerten av å ha brukt alle pengene sine på FIFA-pakker? Eller fordi Photoshop, i likhet med alle over 9 år, skulle ønske folk faktisk trodde du var Trump, så du blir sprengt av en bilbombe? Det var uforutsigbar også. Bra, Hilde. En applaus til Randulle. Synes du taklet dette kjempebra. Likeså. Det var gøy å være en del av. Takk for fine komplimenter. Kom til det. Dette er så bra. Jeg elsker det. Og da trenger vi at du velger ut hvem du synes var best i dag. Var det konkurranse? Ja, det er en liten twist på slutten.
Man tror om ikke den trente stand-up-komikeren vinner den, da. Hvem har lagd en video Jonas, bare for å vinne den selv? Er jeg sur? Er jeg sur? Du har sittet der og fucking fått hjernanslag og fått 5 blødninger. Nei, det er greit. Det er bra. Nei, jeg omformulerer det. Så du slipper å grine deg selv i søvn igjen. For 365. dag dette året. Kommer antageligvis til å gjøre det. Nå skal du si hvem du likte best. Jeg er helt brutt ned. Jeg kan si det her. Takk for i dag, folkens. Dere har vært revva hele gjengen. Den som var mest revva var Jonas. Skuffende innsats. Dårlig levering. Og alt for ange. Rose. Farlig erfaring fra stand-up-miljøet. Fikk ikke vist i dag. Hildre. Han prøvde så godt jeg kunne. Og det er ofte det det blir til med han Hildre. For han er ofte nummer 2. Mens Martha imponerte. Og her er bare positive ting å si. Fordi du var så kritisk mot meg. Og det satte jeg pris på. Så Martha er i dag den store vinneren. Yeah! Bravo! Men også den største rasisten, da. Når Martha vinner, så taper de svarte. Veldig, veldig gøy å ha deg med. Jeg synes du tålte det kjempegodt. Og jeg liker deg mye bedre nå enn jeg gjorde før. Hvordan skal man tolke det? Jeg likte deg før. Nå liker jeg deg enda bedre. Skriv i kommentarfeltet hvem vi skal ha med neste gang. Gjerne sleng en roast til hvem som helst som har vært med i denne videoen i kommentarfeltet. Jo verre, jo bedre. Tusen takk for at dere så på. Sjekk ut kanalen til Randulle som ligger under der. Ha det bra. Ha det bra. It's a wrap, lads!